Nå er vi fast candy for å finne noe godteri som de ikke har på vanlige butikker. Jeg har aldri vært her, så det blir veldig spennende. La oss finne noe godteri. Da er vi tilbake. Ok. La oss ta ut alt. Alt på plass. Da trenger vi bare å starte å teste alt da. Ok. Si hva det heter. Ok, det var kjærlighet. Det var sur. Det er det liksom oppå, det laget oppå, som er surt liksom. Ja, var. Terningkast. Det var god. Terningkast. Jeg skal gi den ternekast. TAV6. Det her er slime liquor. Ok. La oss åpne. Ok. Jo, ser bare ut som en svær kjærlighet. Vent, jeg vet ikke om han egentlig skal tygge på den her. Ja. Nå fikk jeg det ut. Ja, det er sånn sour-greie inni. Hva smaker? Det smaker som liksom noen slags som jordbær-godteri. Slags slimting. Fem og ferdekast fem. Ok, den her sodaen. Ok. Altså, det smaker jo som blue raspberry, som det står. Ternekast 4. Ok, den her har jeg gledet meg til å smake, egentlig. Ok, det er sånne poser. Det er sånn masse bittesmå poser. Ok, jeg tror det er sånn pulver eller noe sånn drops-greier. Ja. En slags drops, da. Jeg kan ikke ta hele munnen. Ok, det der er det sureste hittil, ass. Åh, ja. Siden den var så sur, så terningkast 3. Og så den her. Jeg har også gledet meg til å smake. Ja, der. Også poser. Her er det masse farger. Oppi her er det masse farger. Ok, jeg kan ta en grønn. Her tror jeg det også er noen sånne drops-greier. Ja, enda drops. Det smaker akkurat som den her. Toxic Waste. Ok. Og så ternekast 3. Dette var alt jeg skulle prøve. Slutten på videoen. Abonner og like. Vi ses.